Fagrådet har tatt på seg rollen med å være den viktigste møteplassen for å diskutere de fagpolitiske og de faglige utviklingen av det brede rusfeltet. Og dagen i dag har ikke vært noe unntak for det. Iris sin evaluering av rusreformen har vært viktig å sette på dagsorden, og vi har også hørt altså en rekke gode innlegg om det, om veien videre. Det er sånn en oppsummering, så synes jeg kanskje at rusfeltet nå virker mer samlet enn på lenge. Og også samlet faktisk inn mot de sentrale myndigheter, at det er stor enighet om hvordan dette skal gå videre. Og jeg tror kanskje at Iris og evalueringen har bidratt veldig sterkt til en enighet. Men jeg ser også at man må kanskje samle seg om noen type forståelse av begreper som er ulikt, og det tror jeg er en av de viktigste videre. Evalueringen har jo vist litt sånn at, som det står her, det er udekkende behov på de fleste av rusfeltets områder. Slik sett så hadde jo regjeringspartiene rett i Soria Moria-erklæringen da. Der skulle vi nesten tro at de hadde litt sånn synske evner, eller om det var gode rådgivere. Det var mangel på udekkende behov på alle steder. Litt altså, vi kommer jo ikke utenom den opptrappingsplanen, om du sier noe om det. Den har blitt litt sånn det siste tida at vi blir litt, jeg tror kanskje det har blitt litt avventende i forhold til det som har blitt sagt. Og nå er det sånn at vi venter på opptrappingsplanen og tror ikke på det før vi ser det, og den kjenner den fra X-Files, ikke sant? Og så er det en av kollegaene til Jens Gusslund som tidligere har omformet den ytterlandet, som kanskje er vel så viktig. Jeg tror kanskje det er mer sånn. Og det tror jeg kanskje denne regjeringen har preget av. Altså, de ser det ikke, for de tror ikke. For det er noe sånn som det blir satt i evalueringen, det er kunnskapsgrunnlaget er ikke godt kjent. Vi vet hva som virker, vi vet mye om hva som skal til. Og vi vet noe om tidlig intervensjon som er nevnt her, vi vet noe om hva de sykeste trenger. Og sånn sett så tror jeg på en måte at vi venter noe på dette. Det fagrådet skal jobbe for det som kommer videre, det første er jo det som kommer tydelig, veldig tydelig fram i denne evalueringen. Nei, unnskyld, nå hopper jeg litt, nå har jeg byttet av bildene mine. Men dette er like viktig. Og dette er jo et av de områdene som kommer, altså dette med å utvikle som en egen spesialitet. Hvis vi blir for mye sykehus, så passer vi ikke inn, som Frøy har nevnt her i dag. Og rusfeltet har også, som jeg sier, en stor andel av de ikke-offentlige aktørene. Det er det samme som Sverre Nedsvang sa. Dette må vi altså få med oss. Vi må få med oss dette på utviklingen av denne biten. Og det er litt sånn at kanskje det er denne regjeringen som er opptatt av kommersielle aktører, de normalt sett så skal de maksimere profitt. Jeg tror ikke jeg kjenner så veldig mange tiltak i rusfeltet private som maksimerer profitt. De er opptatt av å videreutvikle dette området. Så jeg tror det er en av de viktige bitene. Dette var det jeg skulle si, som kanskje er det aller viktigste. Altså, vi må klare å gjøre denne kartleggingen av behov. Vi må finne et felles bilde og oversikt av situasjonen på rusfeltet. Og fagrådet ble kritisert i 2001, så la fagrådet fram en straksplan. 2001 for rusmiddelpolitisk handling. Det første punktet der så står, det er kartlegging av behov. 2007 så har vi enda ikke kommet dit. Og jeg tror at det også er en viktig, og denne oversikten og kartleggingen må i grunnlag for styring og prioritering. Og så er det som nevnte Jens Gusslund også, at det kommer en nasjonal forpliktende opptrappingsplan. Det ble sagt i 2005 på en konferanse her, den fagpolitiske seminar, at vi trenger ikke en opptrappingsplan, vi trenger opptrappingsmidler. Nettopp som det jeg sa i stad, vi kjenner til hva som virker på mye av områdene. Men nå kommer vi ikke utenom dette, og det som jeg bekymrer meg litt, når Jens Gusslund forteller litt, at her kjenner jeg igjen mange gode ord. Jeg er litt bekymret for pengene, og en sentral kilde til fagrådet forteller at vi skal kanskje være glad for at den ikke har kommet. Det er jo for så vidt bekymringsfullt i seg selv. Men jeg som jobber i sosialtjenesten til hverdag,
fikk en for noen år siden kunnskap om brobygging, som var altså en strålende god plan, men det fantes jo nesten ikke penger. Og det sånn som en klient sa til meg ved, en gang, du må huske på det, og hun har sagt at penger motiverer. Og sånn tror jeg faktisk det også i rusfeltet, til kommunene, til spesialisthelsetjenesten. Og så klarte jeg ikke å være å ta med den andre, som de inneholder penger, og så klarte jeg ikke at når man sier man har økt med 40%, så var det en diskusjon. Man først fjernet 15%, og så la man til 40% senere, så blir det kanskje en netto på noe annet enn 40% i hvert fall. Men likevel så det, vi tar inn over oss at rusfeltet styrka, og at vi gjør det. Men samtidig så må vi si at vi ikke store. Sannsynligvis, nå sa Harald Rønning til meg pause, at Buskerud sentralsykehus, de hadde 1 milliard i omsetning i 95%. For altså 12 år siden, tippet at det i hvert fall det dobbelt i dag, altså rusfeltet altså på høyde med et middels sentralsykehus i Norge. Og det også en viktig bit å si at vi ikke så store. Derfor skjønner jeg ikke helt ordentlig at ikke noen bare feirer og går og gjør noe ordentlig på et område. De vil jo få gratis, men da tror jeg Svein Nesvåg har sagt tidligere, dette et område hvor politikeren hverken vinner eller taper valget. Og kanskje det så enkelt. Da vil jeg si at men regjeringen må også tro helsesynet, og regjeringen må tro at situasjonen litt kritisk, men ikke umulig. Og det siste som for oss som jobber ute i kommunene, regjeringen må skjønne at dette med rus en viktig del av fattigdomsproblemet, og skal vi løse fattigdomsproblemet, så må vi altså gjøre noe med rusavhengigheten og situasjonen for rusavhengige. Det har ingen som har snakket om i dag, men jeg tror det en vesentlig del, og det kommer også fram av evalueringen. Altså flere på sosialstønad, flere på trygd av de som i behandlingen. Og da, nå har det forholdsværet Nesvåg sagt noe om aktivitetsbegrepet. Jeg tror det også helt vesentlig. Skal vi få folk vekk fra gata, så tror jeg vi må bidra til å gjøre dette. Det ser vi altså i våre småbyer, altså at folk som i en type rehabilitering, enten LAR eller annet, kommer altså ikke ut av gata, de får altså ikke nok aktivitetstilbud til å gjøre noe med det. Og jeg sa til morgenen i dag, det altså påfallende at Arbeids- og inkluderingsdepartementet da laget en strategiplan for arbeid og psykisk helse, og så glemmer de rus. Og sånn var det jo også som dere, de som fikk med seg denne såkalte velferdsmeldingen, arbeid, velferd og inkludering, som tema for fagrådskonferanse til høsten, hvis det til den fra den titelen til Arbeids- og inkluderingsdepartementet. Men det relativt lite som står om rus der. Og når Bjørn Åkansen ble spurt på presskonferansen om kapasiteten i rusbehandlingen, nettopp for å kunne bidra til dette, så var det ikke noe svar på det. Og det bekymringsfullt, så jeg tror at dette en av de områdene hvor vi må sette inn kreftene. Jeg kan forstå et love at styret tar med seg de innspillene som har kommet her i dag. Og før vi liksom går ut til den flotte ettermiddagssola, så tror jeg at jeg skal takke på vegne av fagrådet, spesielt de som har innledet her i dag. Og alle dere som ellers har hørt på. Og da tror jeg vi takker for oppmerksomheten og ønsker alle vel hjemme.